går i sju. Bare spring bortover dogskjena. Okay. Så kommer jeg med deg. Unfriendly, dude. Please shoot me. Unfriendly. Men du, har du gått forbi en bru, eller går du mot deg nå? Fann, det fyrt som driver å skyte meg. Jeg er ikke helt sikker, jeg bare lot han, jeg hadde sprunget litt forbi, kommer over. Du kan fyrt som skyte meg, men jeg fant ikke han i. Du har sprunget feil veien inn. Fann, folk, jeg snakker. Ja, jeg vet, jeg hadde gått der fra før, ja. Ok, faen, jeg skvatt, det var en fyrt som driver å skyte meg. Åh, med... Ja, ja, men gå nå bare tilbake der. Jeg er på vei. Nice. Det er to folk der, faen. To folk opp på taket. Altså, jævlig fucked. Tule people. Tror du at du er pula? Åh, jeg drepte han ene. Jeg headshotte han. Men det var fett sykt. Hva du headshotte han med? En M9. Han oppe et tak. Se streamen, se streamen. Jeg har 8 skudd igjen. Åh faen, det var fett sykt. Kicked off the game. Jeg har aldri gjort det så sykt før. Du har skyldigvis feil outfield. Oh, se, Daniel. Det er sikkert bare digger, jævla rasist da. Oh, nei! Han skjøyte meg, han hadde sniper. Dør du? Nei, jeg drepte han! Jeg drepte han også! Jeg drepte begge to! Han Igor! Ja! Faen, hvor dårlig de er da. Jeg drepte begge to, han hadde sniper, han hadde en DMR. Åååå, du kan ikke finne her på hus. Drag dolls. Åh, det er vel like halvt utenfor huset. Åh faen. Emni er faen meg den beste pistolen på spillet. På alle spill? Jeg tar opp en revolver. Åh, damn, det er lite blod. Det er helt sykt hvor lite blod jeg har. Han traff han midt. Du, Fredrik? Ja. Har du sett?